I tre lange dager og tre stutte netter ved Jonsokleite møtes flere hundre utøvere av det tradisjonelle norske slottespillet og spesialister i de tilhørende gamle bygdedansene til tevling og moro til sin årlige landskapleik. I år ble landskapleiken halden i Sogndal med Sogn spillemannslag som et framifrå vertskap. Store spillemenn, små spillemenn, dansere, kveere, vitskapsmenn og bladfolk møttes på nytt for å tevle, bytte slotter, hente impulser, for å granske hverandre. Og publikum da? For å ha en morosam, spennende og hektisk tredagers feriefest. De senere årene har deltakingen ved denne stemna teket til å sprenge alle rammer. Og det er gledelig at vi nå finner et stort oppsving for folkemusikken. Men det spørs om ikke systemet med dømming i spel og dans, kåring av såkalte meistrar og liknande, lett kan føre til strid, uro kring domsavgjerder, intrigemakeri og unødig lokalpatriotisme. Men kapping i spel og dans er ikke noe nytt. Før i tiden hadde med marknadene kringom. Marken her i Lærdal var den fremste møtestaden for spelmenn, hestekarer og handelsfolk fra hele Sogn, Voss, Valdres og Hallingdal. Og nettopp her, langs den gamle kongevegen ved Lærdalsvassdraget, fra Jørn Hilme i Valdres over Filefjell til Lærdal, og derfra til Ola Mossafin på Voss, har han vandret denne slotten med nå høyrer. Men nå kommer ikke slottene på hesteryggen lenger. Det kommer bil, med ferge og fly, på kassettbandopptakeren og på plate. Og slottemusikken ser ut til å greie denne omstillingen fint. Det har faktisk aldri vært så mange toppspillemenn i norsk folkemusikk som nå i 1970-årene. Fela ble med andre ord ikke nedlagt sammen med seterbruket, slik summe ennå tror. Vi er da på vei til Sogndal, over de mange høgfjellsoverganger som fører ned til Sognefjorden. Her kommer folkemusikkentusiastene fra Hallingdal og Austlandet ellers over Hemsedalsfjellet, fra Valdres over Filefjell, fra Gudbrandsdalen over Sognefjell, fra Hardanger og Voss over Vikafjell, og så videre. Et par tusen mennesker på vandring med bil og den her i Sognefjordene livsviktige ferja. Alle på vei til landskapleik, for å oppleve sine helter, for å dyrke sine utgamle kulturtradisjoner, gamle, men kanskje mer levende og friske her i Norge enn i noe annet vesteuropeisk land i dag. Bygde- og administrasjonssenteret Sogndal er i snugg vokster, og her ser vi den enorme gymnastikksalen der en del av tevlingene gikk før seg. Slott vi hørte litt av i stad, Leif Rygg fra Voss spiller Bjørn Vrenja. Thank you.
fra Jondalen, Kongsberg, spillemann med et stort repertoar, vart nummer 2 i Hardingfele. Her med gangaren Steinstolen etter Byllargud. Klasse A vanlig fele vart Bjørn Odde fra Lom vinnar. En av de to han spilte var Skilnadsgraut, en nylaget slott av hans W. Brimi. Klassen for kveing, Maria Høgetveit, med ei tradisjonell juringregle fra Vinje i Telemark. Flere lokaler måtte takast i bruk, og en måtte kjøre flere programposter parallelt for å få avviklet alle tevlingene og dansesamkommene. I yngste klasse tek vi med Geir Ove Hippe fra Valdres, som alltid en alder av 14 år har nådd tak i den rytmekjensla og den kroppsføringen som hører god hallingdans til. Og med Torleif Bolstad som spillemann og tramper har den unge danseren god støna. Thank you.
Fra Hallingdal et lovende par, Ola Sletto og Ingvild Bakke, 17 og 15 år gamle. Taktfast springerspill ved Olav Sire. Klasse A, eliteklassen, skal vi ta med to av de pare som denne gangen ikke nådde opp mot toppen. Først en springer, Vestlandspringer, framført av veteranen Torkjell Bjørkheim og Randi Smørholm. En oppleving må det være å få leke seg etter det friske felespillet Hass Finn Babu. Bakgrunnen på scenen sitter dommerne, og sammen med sine assistenter følger de nøye med. Dommerlauget er alltid på tre personer. I år var det Torbjørg Åmli Paus, Kristiansand, i midten, Iver Tønseth Røros til venstre, og Ottar Halstenrud Oslo, som hadde det vanskelige arbeidet. Å sette alle våre dialekter i spel og dans opp mot hverandre og skulle dømme dem objektivt, er en nærast umenneskelig oppgave. Så domsavgjørende ved en kaptans blir de for gjort ved et samlet skjønn. Thank you.
Med høyre spillemann Torleif Bolstad i god form. Han vann klassen for Hardingfjell i Sogndal. Og de vi nå skal se nærmere på søskenparet Jørgen Trøen og Marit Bergheim ifra Valdres. Følg nå nøye med i det nære sambandet mellom musikk og dans. Hver gang Bolstad gir en ekstra liten vipp med bøyen, svarer Trøen med en kjapp fotesleng eller en liten sprett. Hver landskapleik pleier det være en stor kulturkveld, der vi blir nærere kjente med tradisjonsstoffet i selve tilskipardistriktet. Her åpning ved Sogn Spelmannslag. Men så enestående i natur og så fint vær vi opplevde denne gangen, fann vi det greit å flytte hele kulturkvelden ut i friluft, til de heibergske samlinger ved Kaupanger. Springarformene varierer som tidligere nevnt mye fra stad til stad. Denne formen fra Indre Sogn er lite kjent. Her ser vi Erna og Svein Skjerdal som på egen initiativ har berget denne dansen fra glømsla ved å gå til eldre folk i Leikanger og Fresvik. Det er færre turer enn i den vanlige vestlandsspringeren vi så i stad, men vi ser en del andre vendinger. Spillemann er Rikard Hilde. Thank you.
Denne særmerkte springeren blir her framført til bygdefolk fra Jostedalen i Sogn, til springeren Store Vetle Per. Det eldste mann i laget, Anders Bjørk, som har vært læremeister for de andre. Og en lyt vil si at mannen er utrolig mjuk og sprek til å være i 70-årsalderen. Hva er det som dreger et stadig større publikum til en landskapleik? Først og fremst tror jeg det er miljøet. Et ekte og usminket folkelig miljø, fritt for jåleri, åndshovmot og fritt for generasjonsmotsetninger. Mange vil nok se på dette som nasjonalromantikk, og visst nok leie noe negativt i det uttrykket. Men jeg vet at de som dyrker denne form for musikk og dans, ikke gjør det fordi det er romantikk, eller så forbaska nasjonalt. Nei, dette er rett og slett en samværsform, der folk fra alle sosiale lag er med, og har opplevinger av musikken og dansen. Større opplevinger de djupere inntrenger ned i stoffet selvsagt. En helt annen sak er det at det kanskje kan utvikle seg litt romantikk her og der, i den lyse sommernatten. Og det kan da vel ingen ha noe imot.